180 000 kvinner får SMS om HPV-vaksinen denne uken. Marinbiolog i Herøy satser fullt ut på taredyrking. Og Volda barnehage besøkte brannstasjonen. Hei og velkommen til Nærsynets onsdagssending. Fra november 2016 kan alle kvinner som er født i 1991 eller senere ta HPV-vaksinen. Gratistilbudet varer i 2 år framover. Nå minner Folkehelseinstituttet kvinner om vaksinen via SMS. HPV er en infeksjon som blir smittet ved seksuell aktivitet, og smittefaren ligger på hele 70%. Cirka 10% av dette vil få en langvarig infeksjon som kan gi livmorhalskreft. I Norge er det ca. 300 kvinner som får en dødelig kreftdiagnose hvert år. Vaksinasjonen består til 3 doser som du er nødt til å få i løpet av 1 år. Og effekten er mest sannsynlig langvarig. Men ga de ta vaksine? Jeg er veldig skeptisk til vaksine egentlig generelt, på hva innvirkning har langsiktig. Så derfor er jeg litt skeptisk til å ta den. Jeg tror jeg har lyst til å ta vaksinen. Jeg tror det er lurt, men det er jo gratis, så hvorfor ikke? Jeg har tenkt å ta den. Har dere tatt vaksine? Ja, på videregående, ja. Yeah. Har du fått en SMS fra Folkehelseinstituttet om vaksine? Nei, det har ikke jeg. Nei, det har jeg ikke, men vi har hørt om det da fra helsesøstere. Så vi vet at tilbudet er der ute i hvert fall. Ja, jeg fikk en rett i stand. Sjekk hjemmesiden til din kommune for mer informasjon om hvor og når du kan ta vaksinen. Og du, Trude, er dette her morgendagens middag? Det mener i hvert fall denne marinbiologen fra Herøy. Hun skal gjøre tare til den neste store industrien i Møre og Romsdal. Denne her er en av de tangartene som har mest protein. Også en av de som er mest relevant for god smak, altså som smakstilsetning. For taren utenfor Kvianes på Remøya i Herøy er det potensial i, skal vi tro Annelise Chapman. Det er egentlig ingenting du kan ikke bruke tare til. Så stort er potensialet at den Herøy-baserte marinbiologen fra Tyskland nå slutter i sin faste jobb for å satse fullt ut på taredyrking. På et visst tidspunkt tenkte jeg, nei, men vi har ingenting i Møre og Romsdal enda. Hvorfor egentlig ikke? Til forholdene er såpass fantastiske grunn. Og da begynte det å, ja, tenkte jeg kanskje jeg skulle satt på det. Og det gjorde jeg. Chapman vil utnytte Sunnmøre sin maritime kompetanse for å dyrke fram en bærekraftig ny næring. Og et nærliggende produktgruppe som vi skal jobbe opp imot er sikkert mat, fordi den er relativt lett å fremskaffe. Og vi ønsker jo også å gjøre hele næring og produkttyper mer kjent her i regionen, så da er det en god måte å komme inn på folk. Og ideer er det ikke få av på kjøkkenet til gründeren. For her finner vi både dette er søl, sånn tangdryss, tørka og røykt tang. Så dette er sukkertare her fra Kvianese. Tangtrøffelen, sjokoladen, jeg har eksperimentert med. Kan jeg aldri gjette til dette tause oppi? Det er ganske mye oppi, faktisk. Ja. Mulighetene er altså store, og Annelise er ikke i tvil om at tare etter hvert vil kunne slå rot hos folket. Jeg må ikke så lenge tilbake i tid før folk tenkte at breiflabb var noe du kastet i sjøen igjen. Og nå er det en delikatesse. Chapman er enda i en tidlig fase av prosjektet, men tror veien fremover er lys. En mann i tenårene sto i dag tiltalt i Søre Sunnmøre tingrett for 3 tilfeller av vold og for 1 tilfelle av tyveri. Den mest alvorlige posten i tiltalen involverte en hendelse 18. september i år. Mannen skal ifølge tiltalen ha tatt kvelertak på en annen mann og slått han så han besvimte. Den tiltalte erkjenner straffskyld for å ha slått mannen, men sier han ikke tok kvelertak på han. Forsvarer i saken Mette Cecilie Lo sier at en slik sak har en vanlig strafferamme på under 1 år i fengsel. Dømmes vedkommende for alle forholdene, så tenker jeg, det er ikke sikkert aktor vil være enig med meg i det, men der tenker jeg at domstolspraksis sier noe mellom 5 og 6.
Vi har hatt flere uker med fantastisk vær, men nå ser det ut til å snu. Vår reporter Marit Eide er i Ørsta for å finne ut hvordan høstværet har vært tidligere år. Vi står her i garasjen til Arild Stokke. Vi har gjemt oss under regnværet så lenge vi kunne, og nå skal vi ut og se på værmålene hans. Så, bli med her. Han Arild, han måler vind, temperatur og nedbør hver dag. Så Arild, kan du fortelle oss om den værmåleren din? Ja, den her, min her han måler nedbør og temperatur. Det sender han til en innendørs enhet som er inne, og så er koblet til datamaskinen. Så alt skjer automatisk? Ja, det er det. Ja. Ja. Og du har da målinger for veldig mange i oktober måned. Kan du fortelle litt om disse tidligere? Ja, hvis vi for i år da, så er det vært 40 millimeter. Og normalen for oktober er 260. Og i 2015 da var det 118 millimeter. Og hvis vi gjenger tilbake for å finne noe tørrere oktober, så må vi helt tilbake til 1915. Da var det 17 millimeter. Og i 1920 var det 9 millimeter. Så det er den tørreste som har vært her i Ørsta. Ja. Så vi har hatt en veldig tørr høst nå i år. Og du, Arild, du har nedbørsmengden kontrollert fra 1895. Kan du fortelle oss litt om hva som har vært det våteste året? Ja, det var i 1983. Da var det 694 millimeter. Ja. Og hvordan har temperaturen vært denne høsten? Ja, hvis du tar oktober, så er det vært 4,6 til nå da. Og snitttemperaturen for oktober er 7,2. Og i 2015 da var snittet på 8,8. Så det har vært kaldere og tørrere i år da. Har du noen forklaring på hvorfor det var så voldsomt flott vær denne høsten? Nei, det er ikke. Det er nok av de som har meninger om det. Ja. Det er det. Så da er altså fine været helt ferdig her for denne gang. Nå er det meldt kraftig regn. Har rundt av der. Og da sier vi tusen takk til vår reporter Marit Eide. Volda håndball sin storspiller Vanessa Sunde Hol er nummer to på toppskårerlisten så langt i sesongen. Men hun har ikke alltid hatt like mye spilletid som i år. Hun har satt på benken i to år, og hun har ventet og ventet og ventet for sin sjans. Og nå kommer sjansen, og hun tar sjansen. Nei, man har jo selvfølgelig alltid lyst til å spille mye, men det hele har egentlig vært en prosess der jeg hele tiden måtte ha blitt bedre. Så det er noe sånn når man spiller på et nivå, så er det den beste som spiller. Og da er det bare å jobbe, og så kanskje en dag så blir det du. Ja. Og all den harde jobbingen har gitt resultater for 20-åringen. Nå spiller hun 60 minutter i alle kampene, men æren, den deler hun. Jo, det er kjempekjekt, men så lenge laget presterer, så spiller det egentlig ikke så stor rolle hvem som er på banen, bare det funker. På Haldor er det ingen tvil om at Strynjenta er essensiell for laget. Hun er virkelig sterk i forsvar, og virkelig sterk i angrep også, og med god skudd fra 9-10 meter. Men største ting med Vanessa er at hun er klar til å lære mer. Men Vanessa mener hun er langt ifra toppnivået, og at du fortsatt har mye å lære. Jeg kan bli bedre på alt. Langskuddene mine er ikke perfekte, så jeg kan jobbe med det også, og forsvar må jeg bare fortsette å jobbe med. Så ja, jeg kan bli sterkere i hvert fall, en mot en i angrepsspillet spesielt. I dag var de eldste barna ved Oppegården barnehage på besøk hos brannstasjonen i Volda. Og der lærte de mye om brannsikkerhet og å slukke brann. Det var høyt trykk da barna på Oppegården barnehage endelig fikk spyle med brannslangen. Og en som hadde gledet seg lenge var Hannes på 5 år. Jeg har lyst til å spille slange. Enig. Og
sitte inne i brannbil. Ja. Jeg sitter inne i brannbilen. Og å sitte inne i brannbilen, det fikk de lov til. Men så fikk de øye på vannstrålen. Oi! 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 Med et kraftig trykk, sterke hender og stor entusiasme la brannmesteren godt merke til hvor opptatt barna var av brannsikkerhet. Så ble det litt sånn kontroll til kontrollen i heimen. Da. De er ofte mer påpasselige enn foreldre. Og så har de vist seg at unger har god kontroll på både telefonnummer og om det skal være på grønt eller rødt nå, da, og røykvarslere. Og når denne sangen har satt seg på hjernen, da er det vanskelig å glemme nødnummeret til brannvesenet. Hannes har full kontroll på hva han skal gjøre hvis det begynner å brenne. Og han var fornøyd med egen innsats etter dagens brannslukking. Vi prøvde å slukke en latebrann. Klarte du å slukke brannen? Ja. Så hvis det begynner å brenne nå, da vet du hva du skal gjøre da? Springe og hente brannmann. Hva du skulle ringe da? 110. Det ser ut som barna hadde det både lærerikt og gøy. Det var alt nærsynet hadde i dag, og vi er tilbake samme tid i morgen. Og i mellomtiden kan du holde deg oppdatert på nærnett.no. Husk å følge oss på sosiale medier. Vi har både Facebook, Instagram og Snapchat-konto. På gjensyn.